Universitetet i Oslo gratulerer med åpningen av Innovasjonsparken. Dette er jo et fremtidsrettet prosjekt som har alt. Det spenner over hele verdikjeden, fra utdanning, via basalforskning, innovasjon og til næringsutvikling. Dette er et prosjekt som vil bringe kunnskapsbyen Oslo et langt stykke framover. Og jeg har også lyst til å gratulere Kåre Norum, min forgjenger som rektor ved Universitetet i Oslo, som var en av de som stod bak initiativet for Oslo Cancer Cluster mange år tilbake i tid. Gratulerer med Innovasjonsparken. Bygget har gjennom sin helt unike beliggenhet mellom Radiumhospitalet og Institutt for kreftforskning mulighet til å samle verdensledende miljø. I Norge så er vi unike på vår kompetanse. Og dette nye bygget vil kunne samle våre oppegående dyktige forskningsmiljø og kunne være med og bidra til at vi klarer å skape mer vekst, arbeidsplasser for befolkningen vår. Pasientene våre vil komme til å nyte godt av dette bygget. Så hjertelig gratulerer. Dette her viser at vi kan få til privat-offentlig samhandling i verdensklasse og på helsesiden i Norge. Gratulerer. Gratulerer med dagen. Åpningen av OCCI-bygget er en merkedag for kreftområdet i Oslo Universitetssykehus, og ikke minst for våre pasienter. Sykehuset vil ta i bruk det nye bygget med betydelig diagnostikk innenfor kreftområdet, og det er veldig hyggelig at kreftregisteret nå flytter hjem til Radiumhospitalet. Dette sammen med Kreftforskningsinstituttet, innovasjonsmiljøet i OCCI og Ullern videregående skole gjør at vi skaper en helhet og en bredde som også er helt unik internasjonalt, og gir de beste forutsetninger for forskning, innovasjon, undervisning og ikke minst en stadig bedre og bedre pasientbehandling. En spesiell hilsen fra meg til Kåre Norum og Jonas Einarsson, som skapte visjonen om et OCCI som etter mange års iherdig innsats er realisert i dag. Gratulerer så mye med åpningen av Oslo Cancer Cluster Innovation Park. Jeg er så stolt over å få være med på denne åpningen, som nå er et av Europas ledende senter for kreftforskning. Dere har gjort en fantastisk innsats med å skape en spennende arena i Norge som samler næringsliv og forskere for å jobbe sammen for å skape nye former for kreftbehandling. Jeg ønsker dere lykke til videre. På vegne av Radiumhospitalets venner så vil jeg gratulere Oslo Cancer Cluster med åpningen. Sammen med Radiumhospitalet og forskningsbygget danner disse tre institusjonene en veldig fin enhet. Det er unikt i verdenssammenheng, og jeg ønsker Oslo Cancer Cluster lykke til på ferden videre.